Hei, jeg heter Hanna Lyrek, og jeg er hundekjører. Og nå er jeg også blitt motambassadør. Mot meg, det handler om å følge sine villeste drømmer, uansett hvor umulig det kan virke til tider. Mot handler også om å si nei. Å si nei kan være så utrolig vanskelig til tider. Man må huske på at når man sier nei til noe, så sier man også ja til noe annet. Og det har jeg virkelig fått kjent på når jeg har valgt å satse på hundekjøring. Som hundekjører så er man utrolig mye alene. Selvfølgelig har man jo dyrene, men valgene man tar, dem tar man selv. Da må man tørre å tro på seg selv, og må tørre å tro at de valgene man tar er rett. Både for meg selv, og for alle dyrene som jeg har ansvaret for. Det å følge en drøm, eller å jobbe for et mål, det er ikke alltid like lett. Og man kommer alltid til å møte på motgang. Men å tørre å stå i det, og stå i det hver eneste dag, det er mot for meg.